Involver deg i aktiviteter som engasjerer deg og som du brenner for. Finn ting å glede deg til hver dag. Gjør mer av det du elsker å holde på med, og mindre av det du ikke kan fordra. Ved gradvis å forandre hverdagen din på denne måten, så vil du også over tid redusere stressnivået i livet ditt. Du blir sjelden stresset av å gjøre ting du elsker. Dette var 12. videoen i vår serie om ayurvediske råd mot stress. Mitt navn er Halvard Reisov fra Marishi Ayurved Produkter, så ønsker jeg deg en flott og stressfri dag.